til bitteliten hallois-video på denne kanalen. Vi skal straks gå rett inn i noe juicy shit. Ja. Hva skjer i dag, Dennis? I dag så sjekker vi inn i Paradise Hotel igjen, 6 år senere. Tenk deg, vi er tilbake der det hele startet. Vi har jo vært innom hotellet en liten tur. Ja. Og vi hadde jo da selvfølgelig lov å ha med oss kamera. Selvfølgelig, vi er jo gjester. Vi er jo gjester. Så vi har filmet bittelitt og tatt et par bilder, og det ønsker vi å dele med dere i denne lille videoen her. Mm. Så ta en liten titt på dette hos dere. Jeg tror det skal bli veldig vanskelig å egentlig kontrollere noe som helst der inne. Det som skjer, det skjer. Jeg er ikke villig til å gå veldig langt for å vinne. You look like $1 million. Helsiken, Stian, hæ? Nå er du skikkelig digg. Brun og digg. Er det legenden, Dennis Poppe? Legender. Så nå skal vi bare kose oss, vi skal bli vartet opp. Vi er jo da gjester på et høyfjellshotell. Jeg er alltid best fra TV. Hvis den som ser det her, ser meg i virkeligheten, så vil man aldri kjenne meg igjen. Jeg vet ikke, det er sånn blandet følelser. Du vet, man har jobbet hardt for å bli kvitt Paradise-stempelet. Ja. Så tråkker man rett inn i grøten igjen og bare... Ok, da blir det litt mer Instagram-followers da. Det hadde vært hyggelig. Noen minutter til ikke. Hva går gjennom hodet ditt nå? Jeg er klar. Hva tenker du nå da? Nå tenker jeg at jeg skal inn. Så skal vi feie over alle damene. Og bare vinne Paradise. Krangle, lage masse drama og være helt dyrt. Fett, det gleder vi oss til. Det er sånn blanding mellom at det er jævlig fett å være her, og litt sånn, er jeg jævlig desperat? Ja. Er jeg hater? Skal vi nyte livet? Spise god mat, drikke, faste, danse, hos oss. Takk for det. Takk for det. Hør det med deres ekkoner. Vi skal sjekke inn Paradise. Kristina er vill og gal. Jeg er fortsatt vill og gal, som jeg sa på portrettet mitt for 6 år siden. Ja da. Jeg vet hva det er da. Og jeg synes det er forskjell på 150 000 og 300 000 kroner. Ja. Å være overvektig på Paradise er det samme som å være ikke ha et handicap på ingen grenser. Ja, det stemmer det. Nei, det vil jeg ikke si. Jo, si det. Man kan ikke bare ha det kjekk. Det var litt kjå. Hva sa du på ditt problem på partiet? Hva jeg sa? Jeg har ikke meldt meg på at på meg kjæreste, og jeg sitter fra 6 på TV, og bestemmer og sønner at jeg ikke skal knuse kura. Alltid til. Ja, alltid til helvete. Ja, det er 3 av 3, da. Ja. Herregud, Alvar. Dette er gøy. Da dere sjekket ut fra hotellet for 6 år siden, hadde dere trodd at vi skulle sjekke inn igjen på Paradise Hotel da igjen? Sønnsagt. Nei, hva faen? Jeg har brukt 5 år på å bli kvitt Paradise-livet. Nå er du back on. Ja, du er det. Nå er du tilbake. Jeg aldri har sjekket ut. Det er match i den Paradise-bobla. Så det er helt naturlig på en måte. Ja, det er fantastisk. Ok, Dennis, hvor er du? Jeg er i Mexico. Hvem er du med? Jeg er med han der. Stian Staysman. Hvem var han der da? Jeg er Paradise Hotel. Stian Staysman, det var gøy. Men du vet på dagsfylla-videoen du lagde? Der heter det, tror jeg, Paradise Stian, og ikke Staysman. Det er hele greit. Vida Lill! Er du spent? Du, jeg burde faktisk. Hvem blir du? Det synes jeg er litt flaut. Er det flaut? Nei, jeg ser meg ved det bare bedre. Er du spent da, Martine? Ja, vet du hva? Jeg tror det er mer spent enn dere. Tror du? Ja, jeg gleder meg så mye. Det blir gøy. Jeg gleder meg til å snakke til deg. Åh, herregud. Måtte tiden gå fort, hæ? Ja, jeg håper det går veldig. Nå sjekker vi inn på hotellet om 5 minutter. Hva sier du til det, Dennis? Gleder meg. Er du nervøs? Nei. Kanskje litt, er det det? Jeg vet ikke, jeg har sommerfull av magen, er det det? Ja, er du nervøs da? Det er nervøs. Vi lager jo... Hva har du fått på deg, Dennis? Ryggen er på plass. Jeg er i Mexico, jeg er klar. Er du klar for å sjekke inn på Paradise Hotel? Er du klar? Dritklar. Nei. Heia! Heia! Hei, bloggen! Hei, hei! Vi er jo turister, så vi må jo filme litt og ta litt bilder fra dette fantastiske hotellet. Så der kom koffertene. Flott! Takk for å være på dere. Tusen takk. Koster meg veldig mye. Hva skal vi gjøre? Tusen takk. Kommer Kevin ned med øyne. Simon, fornøyelse. Fornøyelse. Takk. Hei, Dennis. Fortell meg hva du tenker. Jeg tenker at nå vi skal fucka opp folk her inne. Neida, vi skal komme sånn. Skal vi ikke det? Jo. Kan du se på det? Se. Og bare den utsikten, altså. Vi lever livet. Vi lever livet. Stian, fortell meg hva som i svarte foregår. Jeg får vannterapi. Er dette vannterapi? Ja, det er dritheilig. Det er skikkelig bra for kropp og ledd. Fy flate. Og Vida Lill, du får samme behandling. Ja, det er nydelig. Jævlig mye. Liksom ingen angst, ingen nøy. Bare kos. Kan vente i morgen. Ja, kom det en tust i morgen der og da. Hva skjer i morgen? Nei, du har angst i morgen, vet du. Ja, visst, ja. Nyter du livet, Vida Lill? Jeg tror faktisk det. Livet er helt greit. Men er du fornøyd med vin og... De er jo snart tomme, sier de. Jeg skal i hvert fall drikke opp alt sånn at de forsker, så jeg går opp her. Mildt sagt dritt. Mildt sagt. Mildt sagt. Ja, men vi må vite litt repertoaret. Ja, okay. Kanskje du kan med sånn, litt sånn klassikere, sånn Spice Girls, Spice Food Boys. Vil dere ha Spice Girls? Oi, oi, oi! Vi vil ikke vise for mye. Resten må jo dere rett og slett bare... Tune inn på TV3 kveld klokken 10:30. Klokken 10:30! For å få med dere galskapen, der er det da altså Dennis, meg, Vida Lill og Stian som er de celebre gjestene. Så får vi se. De kresne gjestene. Ja, de kresne gjestene. Mm. Så får vi se om deltakerne tar godt vare på oss. Kos dere masse! Det var det vi hadde for i dag. Så snakkes vi veldig snart igjen. Ha det godt!